De største og billigste klimakuttene får man ved å satse på enten sol eller vindkraft. Det er i hvert fall konklusjonen som FNs klimapanel har kommet med tidligere denne måneden. Og i Norge er vi i gang. Solceller er i vinden som aldri før, men kravet til hvordan solceller skal installeres hindrer framdriften, sier du, Mathilde Tybring-Gjedde, som er medlem i energi- og miljøkomiteen på Stortinget for Høyre. Men hva er det egentlig du reagerer så veldig på? Altså, forrige uke så kom DSB, altså Direktoratet for samfunnssikkerhet og beredskap, med en ny tolkning av reglene knyttet til hvem skal være til stede når man monterer solceller på tak. Og alle aktører, de seriøse aktørene i solcellebransjen i Norge, i elektrobransjen, er enige om at man trenger elektrofaglig kompetanse, for det er det, som er det arbeidet som er koblet til det elektriske anlegget. Men veldig mye av monteringen skjer jo ikke av en elektriker. Veldig mye av monteringen er ganske rutinebasert, byggfaglig kompetanse, det skal installeres på tak. Og det jeg er redd for nå, og som mange i bransjen er redd for, er at man plutselig har tolket regelverket så strengt at man ender opp med at en elektriker må være fysisk til stede og observere veldig mye arbeidet, for da binder man opp elektrikernes tid, man ender opp med at det er fordyrende for de som har lyst til å ha solceller på taket sitt, og det blir økte ventelister for å få sol på taket. Så vi er opptatt av et godt regelverk som tar vare på elsikkerhet, men dette er liksom nok et eksempel på at man nesten prioriterer alle andre hensyn framfor den store utfordringen vi står overfor, nemlig at vi trenger mer kraft. Kan nå dette være nødvendig, Marianne Sivertsen Næss, du leder energi- og miljøkomiteen på Stortinget, for du tilhører Arbeiderpartiet? Ja, jeg reagerer litt på Tybring-Gjedde og hennes påstander om at man har kommet med en innstramming eller en endring i forskriften. Det har jo ikke skjedd. DSB er jo veldig tydelig på at man har vært ute og minnet. Direktoratet for sikkerhet og beredskap. Ja. De har vært å minne om de forskriftskravene som allerede gjelder, fordi at det har vært en ønsket, nesten rekordstor økning i montering av solceller. Og det er veldig bra, det er villa politikk, det er det vi ønsker for å komme over i mer fornybar energi. Vi har fått en tredobling av solenergi, vi har også fått en tredobling av aktører, leverandører i markedet. Også veldig bra. Men det er klart, når du fra ett år til et annet får en tredobling i aktører på markedet, så er det helt på sin plass at DSB nå minner om hvordan krav som er i den forskriften. Det er ingen endring, det er ingen innskrenking, men det er nettopp for å sørge for at man ikke går på akkord med de kompetansekravene som er. Og om litt av bakgrunnen, det skal jeg minne om, selv om at jeg vet at i Norge så gjøres det på en skikkelig måte, og det skal vi fortsette å gjøre. Men litt av bakgrunnen for det her er jo også at man har hatt enkelte tilløp til brann i solceller, og det kan man se til andre land hvis man ønsker, for de som har vært tidligere ute enn oss, sånn som Danmark og Italia, der har man sett at når man har brukt folk som ikke har tilstrekkelig kompetanse eller erfaring, så har man kort tid etterpå også sett en økning i branntilfeller. Så jeg synes det er svært bekymringsverdig at Høyre nå ønsker å gå på akkord med etablerte forskriftskrav for å få til den økningen i solceller som vi allerede ser finnes det. Det blir veldig dårlig reklame for solceller hvis det blir brann, Mathilde Tybring-Gjedde. Ja, og det stemmer jo ikke. Jeg synes det er litt uheldig at Arbeiderpartiet vil spre det bildet av at det er et større problem for solceller. Altså, det er alltid noe risiko knyttet til elektrisk anlegg, men det er ingen indikasjon på at det er noe mer farlig med solceller enn noe annet. Så det er litt viktig å understreke for alle de som vil ha sol på taket sitt, som vi vil at flere skal ha. Men til forskriftstolkningen, dette er en ny presisering av hvordan forskriften skal være, og for de seriøse aktørene så er det mange som gjør dette på en grundig måte. De har elektriker til stede som observerer og som har overordnet ansvaret, men for mange så vil dette her bety at elektrikernes tid blir bundet opp veldig mer fysisk til prosjektene. Og det er ikke et problem for større industrianlegg, fordi at der er elektriker til stede ofte, men det er et problem for liksom vanlige folk som vil ha sol på taket sitt, fordi det vil bli dyrere og det vil bli dårligere tilgang på elektrikere. Så det er, altså, dette er jo måtte, hva de etablerte aktørene i bransjen selv sier, så jeg skulle ønske at Sivertsen Næss kunne lytte til dem. Men så håper jeg selvfølgelig at man da kan se på forskriften, vurdere ok, kan vi finne en bedre balanse her som gjør at vi ikke ødelegger for den veksten som solcellebransjen har. Men bare pust litt grann, Mathilde Tybring-Gjedde, fordi at det høres veldig teknisk ut når vi snakker om en presisering av forskriften, men det vi også snakker om, det er en elektriker som må være med hele prosessen fra A til Å gjennom installeringen av disse solcellepanelene, og det er jo mange som har klart det helt fint uten dette, Sivertsen Næss.
Altså, jeg synes nesten det blir en litt rar debatt, for vi er alle enige om at vi ønsker mer solenergi, og så skaper da Tybring-Gjedde et inntrykk av at her man har gjort en endring i en forskrift som man ikke har gjort. Det er bare å gå inn på DSBs side og lese den presiseringen som er gått ut av eksisterende forskrift. Men hvorfor kommer den presiseringen hvis ikke det er noe endring her? Jo, poenget mitt er jo nettopp, som jeg sa innledningsvis, vi har fått fra 2022, i 2022 da, så har vært en tredobling i installasjoner og en tredobling i aktører. Kjempebra, og det er det vi trenger for å få fortgang i denne solenergiinstallasjonen. Men nettopp når du får veldig mange nye aktører, så er det jo helt på sin plass. Tenk deg hvis jeg gjorde det motsatte da, og ikke informerte, og ikke var pågående på hva er viktig å ta hensyn til, og det er de gode på. Gå inn og se på solenergiklynga, som også kommenterer nettopp denne presiseringen. Den retter seg mot de useriøse aktørene. Dessverre finnes dem. Hovedtyngda og alle dem som står på stort sett hver dag er skikkelige aktører. Det er enkeltforetak som er registrert, elektroforetak, og som har fagfolk og fagkompetansen. Og så kan man bruke ufaglærte inn i det arbeidet. Så det er ikke sånn at det her er noe nytt, og nå skal vi stille strengere krav, og vi skal på en måte bruke kompetansen lite hensiktsmessig og effektivt. Ikke noe nytt, Tybring-Gjedde. Ja, altså jeg kunne ønske Sivertsen har snakket med aktørene i solcellebransjen. Det er jo mange av dem som har kommet til meg med denne problematikken nettopp fordi det, nå kommer det en presisering som gjør at de må endre på hvordan de praktiserer forskriften i dag. For eksempel så er en elektriker ofte overordnet ansvarlig, er koblet på det elektriske anlegget når den oppgaven dukker opp, men de må ikke være fysisk til stede når man sammenkobler for eksempel panelene. For den presiseringen som kom nå, det mange tolker det som, er at de da må endre veldig mye og koble elektrikeren mye mer fysisk til stede, mange timer flere enn i dag. Så det er slik det forstås. Men så vil jeg også si at den presiseringen og den tolkningen er også veldig mye strengere enn veldig mange andre land vi kan like å sammenligne oss med. Sverige for eksempel har en egen sertifiseringsordning for de som monterer solceller, men de stiller ikke dette kravet til elektrofaglig kompetanse, og det er ikke noe indikasjon på noen store økte branner i Sverige sammenlignet med noe annet. Så det jeg egentlig ber om etter å ha snakket med mange i bransjen, det er at man tar en fot i bakken og minner seg selv på at de to store hovedutfordringene Norge står ovenfor, det er at vi mangler arbeidskraft, og at vi mangler fornybar kraft. Og da er det dumt å gjøre liksom, en så kraftig liksom, innstramning på mange områder som gjør at man forverrer begge de to situasjonene samtidig. Sivertsen, du er ikke redd for at færre vil ha solceller? Nei, jeg er ikke det, men da må vi i hvert fall sørge for at folk er trygge på at dette gjøres på skikkelig vis, og ikke av useriøse aktører. Og jeg skjønner ikke egentlig bakgrunnen. Tybring-Gjedde kan umulig ha lest brevet fra DSB. Så jeg er enig i at de aktørene som nå driver innenfor bransjen og DSB, og for å sikre fremtidig utvikling, må jobbe videre med å få til at dette fortsetter den utviklingen vi ønsker. Useriøse aktører, det er ingen som stiller spørsmålstegn ved det, og det er veldig bra at man da forklarer hvordan forskriften skal forstås. Men okay. Når den forståelsen blir mye strammere enn det praktiseres av de seriøse i dag, så stikker de kjepper hjulen på de som er seriøse, og de vi ønsker skal ha mer av, ikke mindre. Det tror jeg allerede du har påpekt, Mathilde Tybring-Gjedde, og du har allerede svart på det, Marianne Sivertsnes. Tusen takk for at dere tok denne debatten om solcellepaneler.